Rolig start på dagen her i Frankrike. 20 grader, fint vær, fint fotballvær. Og her står jeg sammen med en som har vært i renn mange ganger før. Anders, hvordan har du kommet tilbake hit? Det var litt rart å komme tilbake egentlig. Kom tilbake fortere enn jeg hadde tenkt på en måte. Sett for meg kanskje en familieferie om 15-20 år frem i tid. Men det er artig å være her, og forholdene ligger godt til rette. Ja. Hvordan hadde du det når du var her? Hva husker du fra tida di i renn? Jeg husker at det var en bra overgang først og fremst da. Jeg gikk fra Strømsgodset hit når jeg var 22 og slet med språk og kultur det første halvåret, men jeg hadde mye gode erfaringer og mye god læring i årene etter det, så ja, satte stor pris på den tiden her. Du hører jo at du klarer deg fremdeles på fransk. Det var vel noe du lærte deg noe her da? Ja, det var ikke noe annet valg. Det var vel kanskje en person i hele byen som snakket engelsk når jeg kom ned, så det ble et intensivt krasjkurs de første 6 månedene på fransk, så det henger heldigvis enda litt igjen. Så har vi også en tidligere lagkamerat som faktisk bor på samme anlegg, Birger Meling. Har du fått prate litt med ham? Ja da, jeg har pratet med ham både før vi kom hit og litt i går kveld. Og, ja, jeg skjønner litt hvordan han har det. Det er alltid rart å komme til en ny plass og en ny klubb og sånn som det. Enda litt i integrasjonsfasen, Birger, men jeg tror han kommer til å gjøre det godt her. Ja, han venter på å få seg en bolig. Kampen i kveld, dine forventninger, hva tror du venter oss? Nei, det er jo først og fremst et mye sterkere lag enn det vi har møtt så langt i år, men ikke sterkere enn at det er mulig for oss å hamle opp med de over 2 kamper. Jeg tror det blir 2 tette oppgjør hvis vi gjør jobben ikke så veldig mye mål, og det kommer til å komme ned til små marginer. Så det er absolutt mulig, og det virker som at vi alle sammen i laget her har trua på det. Ja, for vi vet jo at de har noen fryktelig gode spillere som er ettertrakta, ja, flere plasser i Europa, men man lar ikke seg skremme av det? Nei, det må man bare bruke som inspirasjon, motivasjon. Det er ikke hver dag man får teste seg mot så god motstand, og spesielt et par av de guttene på midtbanen og i angrepet er veldig gode og ettertrakta, som du sier, så det skal bli veldig spennende å se hvor vi står opp imot et sånn type talenter. Ok, takk Anders. Da skal du få, de venter veldig på deg bort på kortlaget, så da skal du få lov til å gå dit. Kampen den ser du på VG og adressa i kveld, og så må du huske på at vi har kamp på Lerkendal på søndag mot Odd, og så selvfølgelig hjemmekamp mot Renn neste torsdag, så gå inn og kjøp billetter til det. Greit, da får dere ha god kamp i kveld.